E tu, test.
Ah, ¿un poco? ¿Aló? ¿Era? Du må høyre, jeg må snakke høyre. Ok. Og så må jeg ha en dyp stemme, så kanskje det bærer. Velkommen til Riksarkivbygningen, og velkommen til samtale om boken til Ola Karlsen om profitørene. Den et resultat av nitidig kildearbeid som har foregått her på huset I etterkant av åpningen av Landsvik-arkivet I 2015. Jeg heter Erland Pettersen og fagdirektør I brukertjenester. Landsvik-arkivet en vesentlig kilde til kunnskap om 2. verdenskrig. Og det fortsatt slik at det 70 000 mapper av totalt 90 000 som enda ikke har gått gjennom. Så det mange av dere rundt her I salen I dag har muligheten til å skaffe oss ny kunnskap, som noe av det vi skal snakke om I dag. Da vil jeg introdusere direktør ved HL-senteret, Guri Hjeltnes, som skal lede en samtale mellom Hans Fredrik Dahl, professor emeritus, og Ola Karlsen om boken Profitørene. Så velkommen. Velkommen til dere, og så kan du bare, vær så god, Guri, og så kan du lede ordet. Vær så god. Ja, tusen takk. Takk for invitasjonen. Jeg nå på? Ja. Eller kan vi ta den lærerstemmen på? Utrolig hyggelig at så mange har kommet på en torsdag kveld hit til Riksarkivet. Dette en bygning som jeg elsker som historiker. Skulle ønske jeg kunne være her hele tiden og ikke måtte gå på jobben. Noe av det flotteste I livet for en historiker jo å gå til kildene. Og de finnes her. Så takk for invitasjonen. Med oss har vi altså forfatteren av Profitørene, de ukjente landsvikerne, som kom I fjor, Ola Karlsen. Jeg spurte Ola om hva jeg skulle si om han. Han født I 64, så det en ung mann. Og han har vært journalist mange steder, og så sier han at han som alle gode journalister. Halvstørt røver har en... du har... Var det et mellomfag økonomisk historie? Men det ikke dårlig å være økonomisk historie. Det ikke dårlig. Nei. Og så har du gått løst på et litt jomfruelig stoff, så du har vært veldig heldig, men det kommer vi tilbake til. Hans Fredrik Dahl jo en senior. Du født I 1939. Her oute vi deg. Og har bøker ute. Vi skal snakke litt, da kommer en bok I høst. Stort forfatterskap. Doktoravhandlingen din var den fantastiske historien om NRKs historie, men du har jo skrevet biografien om Vidkun Quisling I to bind. Du et redaktør for en lang rekke verk, blant annet Norsk Presses historie, så du har jo vært professor på Institutt for medier og kommunikasjon og historiker. Så lenge som hele denne forsamlingen har levd, har du vært aktiv. Ja. Men landssykearkivene har heller ikke vært åpen I sin bredde, egentlig for publikum nå. Jeg tror som forsker, takk skal du ha, for nå tror jeg lyden blir bedre. Forskere har jo stort sett hatt adgang til Landsvik-arkivene. Det har vært krangler og diskusjoner ved skranken her oppe om ikke akademikere skulle ha adgang. Har jeg. Så vi skal ikke bruke mer tid på det. Rett og slett for at dere begge to skal bli presentert ved publikum, så synes jeg, Ola Karlsen, at du først skal rett og slett forklare hvorfor har du laget denne boken? Nå! Nei, det var jo at vi endelig, vi vanlige folk, fikk tilgang til arkivene, som da tidligere har vært forbeholdt en god del forskere og akademikere, hovedsakelig. Men så var det jo en relativt kjent professor og direktør som ledde et arbeid fra 2013 som konkluderte med at Landsvik-arkivet skulle åpnes med tilhørende arkiver. Og det var jo Guri Hjeltnes som sitter her. Og da begynte jeg å stusse litt over det her med tilhørende arkiver. Det synes jeg virket veldig fascinerende, for jeg trodde det var Landsvik-arkivet. That's it. Og da fant jeg etter hvert ut at det var noe som het Erstatningsdirektoratets arkiv. Og det da omtrent 60 000 sånne dokumenter som ligger der. Her da Wilhelm Hagelin, som jo var NS-statsråd, innenriksdepartementet, til han ble tvunget ut
Han ble da, som det står der også, henrettet 25. mai 1946. Og på baksida av de her kortene er det da Aftenposten, for eksempel, som et selskap, og der står det hva de ble tvunget til å betale inn. Og det samme gjør det med alle personene. Så da satt jeg i 3 måneder, betalt av arbeidsgiver, de visste ikke hva det gikk til, og bladde gjennom de her 60.000, og noterte meg alle som hadde fått en inndragning, bot eller et krav om erstatning på over 50.000 kroner. Og 50.000 valgte jeg fordi at det kunne ganges med 20, og da er vi oppe i 1 million omtrent. Og det er en betydelig innbetaling. Nei, ikke. Jo, det blir kanskje 1 million. Og da satte jeg igjen med en liste på 814 navn som måtte ut med såpass betydelige tilbakebetalinger. 114 som måtte betale 1 million? 814. 814, ja, 1 million. Det er en enorm, enorm verdi. Ja. Vi måtte til slutt ikke betale inn så mye, men likevel. Og da tok jeg da de som havna i det øvre registret på denne lista, og plukket de ut og skrev boka. Det er jo ikke, det er 14 du har løftet fram. Ja. Og det som er, vi skal snakke litt med, ta noen, løfte fram noen av dem etterpå, og det er jo ikke alle som er med i Nasjonal Samling. Det er i det hele tatt en broget forsamling skikkelser du har valgt ut. Det er jo det som er fascinerende, ja, med så store forskjeller, men det kommer vi tilbake til. Hans-Fredrik Dahl, bare så vi hører din stemme også nå her. Hva er viktigst ved en bok som dette? Den består jo av biografier, og for meg har det vært veldig viktig å lese om biografiene, fordi dette er jo personer som ble dømt til å betale erstatning. Ikke bot så mye, men erstatning til statsapparatet. Som vi vet, som hadde dette e-direktoratet, hadde 3 kilder. Det var personers bøter, det var deres inndratte fortjenester, og erstatninger for den skade som Nasjonal Samling hadde voldt. 3 kilder altså. Og her er det snakk om da en tilbakebetaling til staten av store inntekter, utilbørlig vunnet på grunn av landsvik. Og ja, det er fascinerende å lese om et, selv om 14 mennesker ikke er veldig mange, det var jo veldig mange flere, og veldig mange flere med store bøter, så er det allikevel interessant å lese 14 biografier, en slags kollektivt portrett av, med da sprik, ikke sant, med kjønn og alder og steder i land og næringen de var deltok i, men fremfor alt, altså de ble dømt til å erstatte sin brøde. Og det er interessant, fordi vi har jo hittil vært interessert i de politiske landsvikere, de som virkelig, og selvfølgelig de kriminelle, for det kan handle om det, de som gikk straffelovens, trodde straffeloven for den her, men her er det snakk om de som drev næringsvirksomhet under krigen, og det er interessant. Ja, det er fascinerende lesning, det er virkelig, og vi kan jo komme tilbake noen detaljer av hva de presterte å produsere av pels og vin og laftede hytter. Men Ola Karlsen, har du noen bilder du vil vise før, for så kan vi gå litt på, for det er 2 temaer her i dag da, til dere i publikum. Det er rett og slett profitørene, og så er det rett og slett om landsvik oppgjøret basert på arkiven. Det er liksom de 2 trådene vi skal forfølge i denne samtalen. Og så skal vi på tampen åpne for noen få spørsmål og kommentarer fra salen. Men Ola, du hadde forberedt noen bilder, eller det vil si jeg ba deg om å gjøre det, for jeg synes ofte det er så morsomt. Og jeg må jo bare si, jeg har jo skrevet om avisoppgjøret med avisene. Det der kartoteket så ikke jeg, men det var jo erstatningsdirektoratet jeg brukte som kilde den gangen. Så nå er det jo ordnet og tilgjengelig på et helt annet måte, så det er jo bare fascinerende. Det blir jo bare bedre og bedre hva man kan finne ut. Men absolutt, det er den summen som Aftenposten, et minimumsbeløp av en millioninntekt, men det er noe annet. Det er en annen historie. Ja, det er ganske utrolig at de slapp under med så lite. Men, mens da for eksempel Adresseavisa, som jo da ble dømt, de måtte ut med 600 000, så vidt jeg husker. Ja. Så her var en frivillig ordning. Så jeg plukket ut noen bilder som både viser de personene som er omtalt, men også deler av de dokumentene og de typene, og det man kan finne i Landsvik-arkivet. Men først og fremst så
ville det aldri vært uten muligheten av god hjelp. Det da den legendariske Leif Tingsrud. Og bak der så har vi da Lassik-arkivet. Er Tingsrud her i dag? Ja. Men her er han. Sånn ser han ut. Det sies at han kan da snuse et dokument som ikke skal være der på en mils omkrets. Her har vi da Alf Larsen Wist, som endte som, som næringsminister hos Quisling. Han starta ikke som nazist engang, men han starta som svindler og dømt i Frankrike. Og brukte da blant annet kontaktene i NS-systemet som han opparbeidet seg til å få et introduksjonsbrev i Frankrike for å slippe unna en ankesak der. Så han ble frikjent til slutt for den dommen som ville ha brakt han fengselsstraff. Her da en kar som var klar allerede i 1933. Det da Fehrmann, Olaf Fehrmann. Han tjente store, store beløper. Og han var jo da med i det Norges nasjonalsosialistiske parti. Han ledet Berlin-avdelingen. De var vel en 12-15 stykker i Tyskland på den tiden allerede, som da var norske statsborgere, men var absolutt med på ferden. Her er en annen kar, han litt tykkfallende med hatt til høyre i front der. Det da Gunnar Fredriksen. Og så er det da daværende kronprins Olav og Maud som er på besøk hos han i 1933. Oppe i Melbu. Han drev en stor fiskebedrift der og fikk bygd en kjempestort fryseanlegg utelukkende med tyske midler. Og her er litt av det fascinerende at kronprinsparet, og kongen var der også senere, de skrev navnet sitt i gjesteboka hans. Men under krigen så begynte tyske offiserer også å skrive navnet sitt i samme gjestebok. Og da rev han ut arkene, ikke av tyskerne, men av kronprinsparet. Og han var også medlem i det som heter Norsk-Tysk Selskap. Det er da et menepsnål. Jeg synes det emblemet deres er ganske fascinerende. Det lå også i mappene til Gunnar Fredriksen. Han var også med i Normanna-klubben. En herreklubb i Oslo med 211 medlemmer. Fra byråkrati, næringsliv og byråkrati, næringsliv og partieliten, så klart. Og her har vi da Fredriksens nyttårstelegram til Terboven, 31.12.40. Og hans 50-årsdag med tyske offiserer, hvor han da brukte mye av talen sin på å skikanere kongen og Nygaardsvold-regjeringen. Thorvald Halvorsen, han bergensreder. 1939 så var han også med på en 50-årsdag. Han var med på Hitlers 50-årsdag. Som en av seks nordmenn som ble innbudt. Ligger denne i denne nydelige saken? Den ligger i arkivet her? Den ligger i arkivet her. I Landsvik-saken hans? Ja, så kan man gå inn og se både program og hva de... Og de spiste. Hva de spiste og hvordan dagene gikk under Hitlers styre. Han var også en av de, og det her vet kanskje du, Hans-Fredrik, han var en av de som skulle finansiere Quislings fredstur til England. Jeg skjønner ikke det. I 1939 så betalte han penger da til Ellen Snittler, som skulle bringe pengene til Quisling, for han skulle over og forhandle fred mellom England og Tyskland. Det ble ikke gjort. Thorvald Halvorsen, det her ligger også i arkivet. Han er nummer to nedenifra, skrevet inn i Hotel d'Angleterre 3.-4. april 1940, hvor han bodde der, sammen med William Hagelin, som står under der, og to fjerde nederst står Vidkun Quisling. Han bodde på samme hotell samme natt som de her to kara var der og snakket med tyske etterretningsoffiserer og fortalte deler av hvordan forsvarsverken i Norge var. Han ble ikke dømt for det, for de trodde han fortalte at han ikke kjente til at de var der, og ikke at han hadde vært med på det landsviket. Her er den eneste kvinnen som er representert i materialet. Vi snakker litt mer om henne etterpå, ja. Ikke sant? Vi har valgt ut noen som vi snakker om. Ja. Dere må bare se på det fantastiske bildet. Det er jo... Det er da fra boka som Espen Håvardsholm har skrevet om Johan Borgen. Mm. Og det lille lord er blant annet bygd på familien til Wanda Preuthun. Hun sitter foran til venstre der.
Og helt bakerst med den damen som har en mann som holder seg på armen der, det da storesøsteren hennes. Hun den eneste jeg har snakket med og ikke brukt arkivet. Hun lever fortsatt, eller hun levde i hvert fall for 2 år siden, hun veldig, veldig gammel. Og når jeg sa at jeg ville høre hva hun mente om Wanda, for jeg skal ha takket noen bilder og spørre om det var greit å bruke det der, så sa hun, det er gespenstre. Det var alt hun ville si om sin egen søster. De var da tidlig med, hun og ektemannen. Her er en annonse de rykket inn for å få tyske offiserer til å stille opp og spille tennis med dem. For de var så isolert sosialt. Dette er altså 20. april 1942. Ja. Og her er da ektemannen som var med i Hirdmarinen. Han var da blant annet med og leverte planer om hvordan man skulle fra februar, mars 1945, forsvare Sør-Norge, bygge en fjellfestning i x antall år, for hvis det brød sammen på kontinentet, så skulle det være mulig for Tyskland å overleve i Sør-Norge. Så det mer av planene, hvor blant annet... På Hardangervidda, blant annet, ja. Hardangervidda, ja, var veldig sentralt. Skulle ha en festning oppe på Hardangervidda. Ja. Han ville jo at man skulle bruke en brente jords taktikk og legge Oslo øde og drive alle over til Sverige, blant annet. Det var en storstilte plan. Det er fra mai 1945. Det er Hans Hannevik. Det er en avsagt hagle. De frykta at han kom til å forsvare seg med våpen, og det hadde han også planer om. Da. Det er fra hans private fotoalbum, som også ligger her i arkivene, som da viser at de reiser rundt ut til Tjøme, det vel, med det tyske marinens flagg i staven på båten. Og her har brødrene Sverre som grodde tobakk og forsøkte å forsvare seg etter krigen med at dette var et bevis på at de egentlig holdt på England, fordi at no be mix, none is better på engelsk. Det skulle da bevise at de egentlig var på engelsk side. Samtidig så var de med på å rive blant annet kirka på Sola og bygge flyplassen i stedet. Og en annen kar, Odd Grundt, som vi også kanskje snakke litt om, han var med å bygge hangaren på Sola, som det her også bildet. Ja, det var de bildene jeg hadde tatt med. Skulle vi bare gå inn og se på Alf Wist, hvis du blar tilbake på det, og ta en av dem, og så, fordi det er jo virkelig, han er altså en blanding av, han produserer altså, han tar en bestilling på 100 tømmerhus til tyske offiserer, og vil levere 200 hus til general Dietl i Finnmark. Ja, høsten 1940. Hva? Ja, høsten 1940. Høsten 1940. Allerede. Og det er altså Heggedal Bruk som er hans, og han blir styreleder i Vinmonopolet. Kan du ikke si litt om han? For dette er jo et spektakulær skikkelse, egentlig. Ja, han er en edderkopp. Det var han som var i Frankrike og hadde en sak på seg. Han hadde en sak, og det blir spekulasjoner, men det kan tyde på at den saken i Frankrike, hvor han var dømt for svindel og bedrag, er det som gjør at man egentlig knytter seg så tett opp til NS og NS-bevegelsen og kommer inn i ledelsen og blir en av statsrådene. Han fungerer først som blant annet NS-ombudsmann for næringslivet, et veldig pussig konstruksjon, som egentlig var at for å gi NS-eide bedrifter adgang til kontrakter med de okkupasjonsmakten. Så kunne de med å bruke han sikre seg veldig lukrativt arbeid. Og han startet finansieringen av den såkalte ombudsmannsordningen ved å ta imot bestikkelser, som da ble betalt inn fra en som trengte en konsesjon fra Landbruksdepartementet, som også var NS-styrt. Så han gikk da i introduserte denne karen og skaffet de nødvendige kontaktene mot at han betalte inn, jeg tror det var 25 000 kroner til sluttet. Og det må ganges med 20 for å kunne få de kontaktene som var nødvendige med, for å kunne få kjøpe det han ønsket å kjøpe. Og han drev og bestakk også, altså han gjorde alt mulig. Han brukte altså strengt rasjonert alkohol for å få innpass. Ja, han var smart.
han klarte å manøvrere seg ganske kjapt inn som formann i Vinmonopolet. Og sitter du som formann i et vinmonopol som er styrt etter førerprinsippet, så har du faktisk ganske god kontroll på alkoholomsetningen i Norge. Og du har også muligheten til å gi alkohol til både tyske offiserer, men også NS-topper for å være sikre på å fortsatt være en del av det gode laget. Og det jeg ser her som jeg skvatt litt over, at det står her at han fortalte at han før jul 1941 sendte 300 halvflasker sprit som julegave til nordmenn i Waffen-SS i Russland. Ja. Altså til frontkjemperne så gikk det altså sprit. Altså det er jo imponerende. Jeg kan jo fortelle at jeg er da ute på Villa Grande, som var Quislings resident. Der er det to lysekroner. Det var opprinnelig tre. Vi har kjøpt den tredje antikvarisk, og vi viser den tredje på en utstilling som åpner i juni. Men poenget er at jeg gikk her på Riksarkivet for å se om det var stoff til en bok om Villa Grande, og fant da at disse lampene kom fra Paris i 1944, og hvem var det som brakte det fra Paris? Jo, de kom til Norge i Vinmonopolkasse via Alt Vist via akkurat. København. Ja. Ting henger sammen. Gikk det med han i landssvikoppgjøret etterpå i rettssakene? Ja, han ble dømt. Jeg husker ikke dommene egentlig. Nei. Det akkurat nå. Dessverre. Meget strengt. Han unngikk så vidt dødsstraff. Han hadde jo en framtredende stilling ja, også. Han ble jo inne i regjeringen også. To av dommerne ønsket dødsstraff, så var det. Ja. Ja. Du har jobbet med det visst. Ja. Si litt om det fra din erfaring gjennom andre arkiver også. Ja, en meget interessant skikkelse. I den politiske litteratur om NS, blant annet bøkene av Øystein Sørensen, så står Alf Wisp beskrevet som en interessant skikkelse fordi han, ved siden av å tjene gode penger selv og Hegedalbruk og så videre, og han var jo brakkebaron, så administrerte han norsk næringsliv og forsøkte å bygge opp en struktur av norsk næringsliv som var overensstemmelse med nasjonalsosialismen. Så vi kan ikke bare tenke på ham som en komisk og selvrettferdig fyr, men en som hadde politiske visjoner for hvordan han skulle omstrukturere norsk næringsliv i nasjonalsosialistisk retning. Og det han er kjent for er å være planøkonomisk veldig langt kommet. I NS var jo mange kapitalister med, noen av dem er i denne boka, men det var generelt en skepsis mot planøkonomi. Det smakte av sosialismen kanskje. Men i Tyskland så var det faktisk en utstrakt planøkonomi, og visst er talsmann for dette i Norge. Og grunnen til at han ikke nådde fram, det ble jo mislykket. Han var jo en mislykket ombudsmann for næringsliv. Og grunnen til det var at han ikke overhovedet ikke hadde tillit i det norske næringslivet. Og hvorfor hadde han ikke det? Vi har hørt det. Frankrike. Frankrike og forsikringssvindel i mellomkrigstiden, i 20-årene, sto i norske aviser. Det var en mann som var stemplet som ikke bra forretningsmann. Og derfor var da det norske forretningsliv var forferdet da NS og Quisling i sin naivitet gjorde denne mannen til ombudsmann for næringsliv og skulle det restrukturere alt sammen. Nei, han var jo dømt, han var paria, fordi han var en svindler, simpelthen. Og jeg har lest brev som Quisling har fått fra næringslivstopper i Norge, som sa at med denne mannen som nasjonalt samlings, skal vi si, øverste næringsfyrste, så kan vi ikke finansiere ditt parti. Så det ble en skjebne. Her skal vi se, bare sånn vi snakket om dommen, altså i rettssaken mot han så mente to dommere at dødsstraff hadde vært passende, mens flertallet dømte i stedet, da var han 65 år gammel, til den nest strengeste straffen, livsvarig tvangsarbeid, og ble fradømt for alltid allmenn tillit. Og det ble inndratt nesten 200 000 kroner for formuen, og
Han ble avkrevd en erstatning på 3 millioner. Så ble hans kone syk høsten 51, og han slapp ut fra Bjørkelang en tvangsarbeidsleir og benådet et år senere. Og da ble inndragningserstatningsbeløpet nedsatt til 900.000 kroner. Vi skal jo snakke litt om etterpå Hans Fredrik, ta et eksempel til, så kan vi snakke litt om hva som skjedde i oppgjøret, det all right? Men da synes jeg at vi skulle ta denne Wanda Preuthun, det hun, dette gespenstere, som du sa. Ja, ifølge søstra. Ifølge søsteren. Skal vi se hvor hun er. Der er hun. Ja. Stilig dame. Her er hun altså på kroasetten. Ja. Fortell om henne. Hun gifter seg da med Christian Hellesen, som jo er barnebarn til Christian August Selmer var det 1935, mener jeg husker det. Men når hun blir gravid, så tar de og skifter navn. Da heter begge Preuthun, for å få navnet til å leve videre i Norge. Hun er barn da, av grosserer Preuthun, og en stor mann innen kolonial og fetevarer i førkrigen. Og de bor da i beste Oslo Vest. Og han er da jeg mener da at hun blir i stor grad dømt utifra hva ektemannen gjør. Hun sitter på en stor formue fra sin far. I mine øyne ikke særlig aktiv innenfor NS. Hun pleier sosial omgang med tyske offiserer, og blir jo sosialt fordømt, og kalt for tyskertøs og hore og det meste. Men av rene handlinger så klarer man ikke å påvise særlig mye annet enn at hun tar og viser en tysk offiser veien når han spør om hvilken skole han skal til. At hun kjører litt rundt i en bil eid av Wehrmacht, og da inviterer til sosiale samlinger med tyskere. Mens da derimot Christian Preuthun, som vi var inne på, kommer med de her militære planene om fjellfestningen i Norge, og allerede i aprildagene 1940 så er han agent for tyske Abwehr, altså militære etterretningstjenesten, reiser rundt i en tysk bil og rapporterer inn hvor norske styrker står, forsøker å rekruttere norske politimenn til arbeid for tyskerne. Men han da, som blir dømt 2 år etter henne, han blir trodd på at han ikke visste at han jobbet for Abwehr. Blant annet. Hemmelig, så. Det var hemmelig, også for han. Så jeg ble veldig fascinert av kjønnsaspektet i det at hun blir da fratatt. Hennes handlinger er ikke omfattende, slik som jeg skjønner denne teksten. Jeg har ikke sett på denne saken, men altså, jeg oppfatter deg slik at hun først og fremst var veldig... Altså, det er faktisk slik at mannen går ut når hun har disse tyske offiserene på besøk, at hun er veldig på det sosiale med omgang, inviterer dem til tennis. Har du jobbet med Wanda Preuthuns historie? Har du... Nei, jeg vet bare at Preuthun, altså... Hennes mann, en fraskilte mann, han var jo en lene da sist, han fikk 8 års fengsel, og det er for lite, spør du meg. Men han var jo virkelig en stor nazist i Norge. Wanda Preuthun, hans kone, det jeg får ut av denne historien er at hun ble dømt tidlig og fikk da 146 dager eller noe sånt varetektsfengsel god. Krevet og fikk ikke noe mer straff. De fikk ikke noe mer på henne. Bortsett fra at hun hadde altså hatt denne omgangen med tyske offiserer. Hva var grunnen til det? Og det var meget mistenkelig selvfølgelig at man hadde vært så forekommende og hjelpe dem på rett vei. Hvis man hadde hjulpet dem på rett vei, kunne man kanskje ha hjulpet dem andre steder også. Så ja, du skjønner, det var vanskelig på rettsvesenet etter krigen å se inne, skal jeg si, hva det innebar at man var så tyskvennlig som hun var. Men hun fikk altså ikke veldig streng straff. Det fikk derimot han. Han var jo en ledende nazist, og Christian Preuthun er jo helt eklatant som landssviker av klasse. Så igjen har vi et tilfelle hvor han tjente penger, ja vel, han tjente gode penger, men han var politisk
veldig fremtredende i NS, og derfor fikk han 8 års fengsel. Mm. Ola? Men han slapp jo å sone seg lenge han også da. Og jeg vil jo si at å få inndratt omtrent, ja hun fikk jo inndratt 1,3 millioner, og satt igjen med veldig lite penger. Så, og det var for å være med på å betale erstatning for de kostnadene som NS-staten hadde pålagt Norge ekstra, som ikke ville ha kommet i et vanlig norsk regjeringssted. Så hun ble tatt for å måtte betale for de kollektive skyldene, noe jeg mener at han i ganske stor grad slapp unna. Det var også blitt en annen holdning til dette i løpet av rettsoppgjøret som prosess. Til å begynne med, var det rettens mening at de skulle svi for alt. Men så etter hvert så ble det mildere økonomiske straffer, fordi man innså at disse menneskene må jo tilbake til samfunnet. Så det er helt naturlig at, eller etter sånn om retten var, så at hun ble tatt strengt økonomisk, og han mildere økonomisk, fordi han var mye senere. Men noe som er fascinerende er at hun forsøkte flere ganger å anke. Det fikk hun ikke lov til. Det ble avvist gang etter gang. Altså, det er jo det er ganske utrolig. Ja. Synes du det er utrolig? Ja, sånn med dagens rettsforståelse så synes jeg det. Ja, men rettsoppgjøret var enormt. La oss ta rettsoppgjøret nå. Ja. Dette er en gjenganger for oss som har jobbet med dette feltet, at man ikke har gått inn i de økonomiske landsbygdsakene, Hans Fredrik. Dette har vi jo snakket om i 10 år. Hva var det som skjedde? Hva skjedde? Hvorfor ble det ikke? Altså, det var en stor forfølgelse på det individuelle nivå, men ikke på bedrifter, og her er det en annen vi kan snakke om etterpå som laget AS-konstruksjon og AS-nybygg, og hva var det som skjedde i rettsoppgjøret? Jo, jeg kan bare svare slik at det var sånn i alle land. Mm. I alle land var det, som var okkupert, så var det slik at det var en store folkelige forargelse, og den rettslige forargelse etter krigen gikk veldig hardt utover de som hadde tjent, og bevisst hadde tjent på krigen. Og så viste det seg i alle land at det var vanskelig å rettsforfølge økonomisk landsvik. For ofte så sa de i retten at ja, vi holdt jo hjulene gående, og du viser jo ofte til en uttalelse fra administrasjonsrådet, og de skal, det var om å gjøre å holde næringslivet intakt. Og på slutten av krigen var det jo veldig viktig å holde næringslivet intakt, fordi man da skulle rekonstruere hele landet. Så av den grunn viste det seg vanskelig å dømme de økonomiske landfrikerne så strengt som man tenkte. Derimot var det mye lettere, for å si det sånn, å ta de strafferettslige ansvarlige, de som hadde angitt og florert og drept og så videre, og de politiske, de som hadde vært medlem og høyt på strå i nasjonalsamling. Det var mye lettere å dømme dem, men det var ikke så lett å, skal vi si, sette hele næringslivet på benken. Det, en berømt setning fra Erstatningsdirektoratet lyder slik: man kan jo ikke dømme hele den norske befolkningen. Nei, man kan ikke det. For sånn var det å være okkupert. Det er skrekkregime, og det er terror, trusler, og alt det politiske og trafferettelige hører vi så mye om. Men næringsliv skulle gå sin gang, og folk skulle ha jobber, selvfølgelig. De skulle gå av gårde med matpakken hver morgen. Sånn var det. Og okkupasjonsmakten sørget jo for at næringsliv skulle gå sin gang. Og også av den grunn er det et skille mellom de politiske og de økonomiske landsvikere. Økonomiske landsvikere i alle land ble, skal vi si, tatt mildere enn både rettsvesenet og opinionen fortjente. Og vi har opinionsmålinger fra Fakta i 1946-47, hvor det spørres om hva syns de, altså
den norske befolkningen om rettsoppgjøret, og det synes de at den og den og den og den gruppen, det var fem forskjellige grupper, dømt rimelig eller for mildt eller for strengt. Og folk delte seg, de synes at de som hadde vært kjempet på Østfronten hadde fått omtrent sin straff, og de som hadde torturert og sånn, ja, det var strengt, men det var rimelig. Men de økonomiske landsikker var tatt alt for mildt. Det har vi svart på hvitt i folks svar på spørsmål om hva de syns om rettsoppgjøret. Og det var også domstolens mening, at det var vanskelig å ta dem. Sånn var det å være okkupert. Hvordan ser vi på dette i dag? Det har endret seg, du sa det selv. Ja, du skjønner. Nå må jeg tenke på den litteraturen som har kommet etterpå, og særlig de siste år, så viser det seg jo at storinvestorene som satset på aluminiumsverk eller elektrisitetsverk eller storindustri, de plasserte sine penger til Goebbels fordel, ja, til Luftwaffes fordel. De kunne produsere veldig mye fly ved norsk aluminium. Men de som investerte i den norske aluminiumsindustri, og den norske industri overhovedet, de gikk fri. De ble ikke engang spurt. Men de har kommet for en dag i den litteratur som nå finnes som rettsoppgjøret. Så til svar på ditt spørsmål må jeg si at det som har kommet fram, viser at det var helt riktig at folk svarte de er tatt for mildt i den forstand at det er kommet fram mer og mer på den økonomiske tiden. Kanskje mindre og mindre på den rent politiske tiden, det skal jeg la være, men i hvert fall at den økonomiske tansik var mer omfattende, viktigere, gikk dypere og hjalp tyskerne mer enn man den gang hadde mulighet for å straffe. Så har det jo skjedd, det er jo kommet store, jeg ser Knut Sogner sitter her oppe, økonomisk historiker. Det har jo mange bedriftshistorier har jo på en måte sluppet til på arkivet på en måte. Norsk Hydro åpnet sine arkiver, og man kan jo se at der var det 13 000 slavearbeidere. Det har kommet store bøker om veivesens historie, og om Forus, altså Sola, som ble liksom enorm utbygd. Altså vi vet jo nå mye mer om Værnes, Sola, altså i detalj, takket være tilgang på kilder og bedrifts... har du noen refleksjoner, Ola, før vi går videre og tar et eksempel til, ut fra kommentar til Hans Fredrik? Nei, jeg var stort sett enig i akkurat de betraktningene. Jeg må jo bare si en liten parentes når det gjelder før vi forlater hun Prøytun, fordi det sier jo noe om tiden også. Det var jo en rettssak da mot henne i november 1946, og den gangen var det, skriver du, en relativt ung og uerfaren dommer som ledet retten, som mange her kjenner, nemlig Lauritz Jensen Dorenfelt, som mange av oss husker, født 1909, nyansatt som hjelpedommer i Aker, senere statsadvokat og til og med riksadvokat, han kjenner vi. Og han hadde jo saker senere med Agnar Mykle Bjørnebo og Fredrik Fassing Torgersen. Men det er interessant da, formuleringen som blir brukt, for at han var hjelpedommer, så alvorlig på Wanda Prøytuns medmenneskap i NS, og mente at det var en særskilt bistått nasjonal samling, og dermed til landets fiende, selv om han ikke hadde vist seg ondsinnet mot landsmenn. Og så sier han, dommeren Dorenfelt hadde problemer med å tolke Wanda Prøytun. På den ene siden var den formildende, sitat. Boten er også fastsatt under hensyn til at tiltattes ervervsmulighet ikke er store, i det hun er et typisk overklassemenneske, som ikke har lært noe, og derfor ikke kan regne med å oppnå noen stilling som har gitt noen vesentlig inntekt. Sitat slutt. Og så fører han til, sitat. I skjerpende retning har man lagt vekt på at tiltalte alltid har levet på den økonomiske solside. Sitat slutt. Det er jo ganske interessant. Helt riktig. Ja. Ja, det var helt riktig. Ja, ja, nettopp. Ja. Og helt konkret. Ja. Det som, sånn, som jeg som historiker liksom ble fascinert med denne historien, er jo de kompliserte, det har jo ikke du gått inn i, men altså jeg ville jo virkelig spilt på, for hvem var hennes ektemann? Jo, han var jo bror av Sylvia Salvesen.
Altså det en politisk skisma her, ikke sant? Hun som kom til Sachsenhausen, hun har beskrevet om Sylvia Salvesen, hvordan Wanda Heger oppsøker henne i Sachsenhausen, Christian Ottosen skriver henne. Altså man har hatt veldig politisk skisma i familien. Og så det dette med Borgen-familien som også inne uten at vi skal gå inn i det, men det fascinerende. Altså absolutt. I det hele tatt så, som du sier, så mye spennende biografisk i dette materialet. Mm. Og du har egentlig ikke utnyttet hele potensialet, tror jeg, så du har måttet besinne det. Det har jeg nok, og jeg har jo hatt fokus på hun da, som ble økonomisk straffet, og ikke samspillet med ekte mannen i så stor grad. Skal vi gå over til Møllers, far og sønn? Ja, det en fin historie. Skal vi gjøre det? Jeg vet ikke om du har bildet det, men vi kan snakke om det. Nei, men du kan snakke om det. Ja. Møllers, da skal vi til Drammen. Det noen som, ja her vet jo alle hva det men det jo en ny generasjon som ikke vet hva buntmakere antagelig. ja, de lagde klær av pels. ja, fortell om altså Møllers, for de jo veldig interessante. Ja, jeg synes at de ganske fascinerende. Det da C.W. Møller, som var selskapet som da den eldste av de to eide og drev. Og de leverte pelsverk da, til blant annet til Amundsen, Sørpol, ekspedisjoner og Scott fikk også klærne sine fra det samme selskapet, så det var en stor internasjonal bedrift, velkjent. Og de hadde levert også da søverskinnspelser til det norske forsvaret. Og når de tyske soldatene rykker inn på Akershus, så finner de da de flotte pelsverkene og ser at det her lagd av Møller. Og da vil de også ha pelsverk, frakker, luer, hansker, alt som måtte være fra samme selskap. Og i tillegg så begynner tyske offiserer å bestille til sine koner flotte søverskinnspelser på mål da, sånn, fra selskapet. Og da bestemmer eldstekaren seg for at de... Det Carl Christian Møller som er senior, og så det Alf Møller som bare var sønn, 31 år, i 1940. Ja, han er for øvrig adoptivsønn, det står ikke i boka, men han er noe det da. Ja. Og da innretter de i første etasje i fabrikken, så innretter de et eget produksjonslokale for tysker arbeid, og så har de norsk i de tre etasjene over. Mens det er hovedsakelig tysk produksjon som skaper inntekter. Og da yngstemann, han er da tidlig med på å finansiere Milorgs aktiviteter i Drammens område. Far er klar over det. Og de sier og gjør det ganske klart at alle inntekter vi får fra tyskerarbeidet skal gå til den norske staten når krigen er ferdig. Og de setter da ufaglærte folk til å jobbe i tyske avdelinger med ikke ordentlig buntmakeverktøy, men med sakser og alt mulig sånn at det skal gå sakte. Og de er med på, eller Alf, den yngste, er også med på å spre aviser for motstandsbevegelsen. Ulike aviser. Men det ender jo med da at de blir begge to dømt for landsvik. Fradømt sine borgerlige rettigheter, til tross for at flere fra Milorg-siden er med og går god for at de hele tiden har vært klare på at inntektene skal settes på egen konto og betales inn til den norske staten og alt over. De skal ikke tjene en krone på det her, men de føler seg presset til det, og de ønsker å beholde arbeidsplassene. Mm. Og 13 millioner av 21 millioner, altså 62% var altså inntekt fra leveranser til okkupasjonsmakt. Det jo enorme verdier. Det store, store summer. Og dommerne også blir også såpass forvirret over saken at de kaller det for et hederlig landsvik. Men de dømmes og fradømmes de borgerlige rettighetene. Mm. Du har arbeidet med Møllers? Nei, men jeg har lest... Teksten her, ja. Teksten her med stor interesse. Og det fordi jeg i tillegg har alltid vært fascinert av at hele dette regimet, hvis personer man dømte, og de som tjente på, ble dømt. Men de som sydde uniformene til det nye Norge, hva med dem? Tenk dere at hele partiet NS skulle uniformeres. Vel, ikke de enkelte mener, men de fikk gå i sine egne klær. Men alle lagleder,
propagandaledere, nestledere og økonomimedarbeidere skulle få NS-uniformer. Ja, fine uniformer. Bare det og 50.000 luer, kan dere tenke dere? Og uniformere hele hirden, 20.000 mann. Det jo kjempeindustri som ikke vakte stor interesse under rettsoppgjøret. Og man kan lure på det, men i hvert fall har det alltid undret meg at det militariserte NS-regimet som marsjerte og gikk fine med faner og musikk og så videre, de skulle agere politisk gjennom militær makt. Og de var uniformert, støvler, kamasjer, belter, luer, distinksjoner i 10.000 vis. Det fascinerende. Og da at du har funnet en av dem som virkelig forsynte Wehrmacht med votter og underbenklær og alt det du skriver om, det veldig fascinerende, men det bare, så å si, fliken av det hele. Det den store uniformering. Hvem produserte uniformen hans, Fredrik? Hvis jeg sier stor kofa, så vet du kanskje ikke hvem det og jeg har ikke beskjed om hvilke som burde vært dømt, men det var hederlige, i hvert fall kjente firmaer som ble satt til å sy uniformer for hele bevegelsen i 20.000 vis. Og de som, og luefabrikkene som de hadde store tider, ja. De kallte altså hirlur, partilur, og selvfølgelig Waffen-SS-lur, og hele Norge. Ja, men tenk på Nazi-Tyskland da, Hugo Boss. Ja, det vet vi om. Vi vet for alt det står på hjemmesiden til Boss. Ja. Men vi vet alt for lite om dette, og derfor da det... Trengs flere bøker, rett og slett, her. Ja. Nå sitter det jo folk fra Riksarkivet her, så hvis dere har noen flere produsenter av stoff, så har vi en bok her. Og tøy. Jeg tror vi rekker en før vi snakker litt mer om landsvikarkivene, at vi tar et eksempel til, nemlig Odd Grundt. Skal vi gjøre det? Du hadde et bilde av ham. Husker du hvor han var i rekken, så kan vi titte på ham. Ja, det ikke så farlig kanskje, men... Vi kan ha han en fin... Jo, jeg har helt på slutten. Der har du han. Han bygde hangaren på Sola, blant annet. Ja, fordi han altså offiser, født 1891. Ja, han major. Han med i kampene mot okkupantene i april og helt ut i mai. Og når han blir fanget og kampene opphører, så drar han tilbake til Oslo. Og rykker inn igjen i direktørstolen i selskapet sitt, som før krigen var på vei til konkurs. På grunn av dårlige tider i byggebransjen. Mens når tyskerne kommer inn, så er det mye som skal bygges. Og han da 10 dager etter at han har avsluttet kampene mot tyskerne, så han i gang med å skaffe kontrakter for tyskerne. Og selskapet hans er blant annet det som var med på å var i gang med å bygge på Fornebu når 9. april. Det var hans selskap. Og de stoppet da opp i 6 dager og begynte på den igjen. Før de skjønte at det her kanskje ikke var så lurt, og spurte administrasjonsrådet om hva de skulle gjøre, og fikk beskjed om at dere må på en eller annen måte bli tvunget til det av tyskerne for å slippe unna. Og det, han sier da til sitt styre at han ble tvunget. Og det gjentar seg i flere kontrakter. Han gjør alle kontrakter alene med tyskerne, og rapporterer til styret at det ble brukt tvang. Jeg hadde ikke noe valg. Vi måtte inngå kontrakten. Og i det styret så sitter blant annet det som ble regjeringsadvokat etter krigen, Bøtker. Og han var da på samme tid opptatt med å skrive protestskriv til Terboven på grunn av på vegne av 43 organisasjoner, et ganske kjent protestskriv. Han oppdager det da ikke, eller går ikke dypt nok inn i materien til å se hva bedriftens leder egentlig gjør i forhold til sitt styre. Han blir fengslet flere ganger, men og går først ut i protest etter at også prispolitiet og prisdirektoratet er inne og sier at dere tar overpriser fra de tyskerne for å produsere for tyskerne.
Og han da med blant annet å bygge 5 hangarer, blant annet den her i, på Sola, som for Luftwaffe. For Luftwaffe. Entydig Luftwaffe, eneste formål. Hadde ingen sivile formål i det hele tatt. Det var kun for å kunne angripe og holde kontroll over luftrommet i Sør-Norge. Og også bombetokter inn i, på de britiske øyene. Og kontroll av, av konvoiene som gikk langs norske kysten, så klart. Og så ender det jo med at, at han så er, som offiser blir avkrevd nok et æresord om at han ikke skal løfte våpen mot, mot tyske okkupantene. Og han blir da en av de som blir, ender opp, og fra 43 til 45 så sitter han i Skilberg, en leir i Polen, sammen med andre norske offiserer og politibetjenter. Han ble arrestert sammen med de andre offiserene, ja, rett og slett, ja, i 1100. Ja. Ja. Og det er jo det er litt av en historie. Litt av en historie, og han blir da kraftig dømt etter krigen på grunn av de han klarte i tiden fra 1940 til 43. Ja, altså han fikk personlig bot på 250.000, ett års fengsel og tapte borgerlig rettigheter 10 år, som vanlig var, og han ble for alltid fradømt stillingen som ulønnet major. Ja. Det synes du er for mildt. Ja, altså det er jo, det har jo vært mye misnøye med gjennom 10 årene, Hans Fredrik. Du har jo sittet som en, du er jo nestor innen okkupasjonshistorien. Altså dette er jo kommet tilbake en misnøye med dette oppgjøret. Du har jo selv forklart at det for så vidt allerede kommenterte, men dette møter vi hele tiden. At dette er for mildt og for snilt. Ja, det er mildt i den forstand at det er vanskelig å ha vært okkupert og, skal vi si, holde julen i gang på den ene side og være undertrykket og sensurert og sånn som vi var på den andre siden. Og naturligvis har de politiske og militaristiske overgrep på dette uskyldige landet da fått overtak i vår bevissthet, men vi må huske på at vi var tross alt et land som kom ut av det med hjulene sveivende og stort sett næringslivet i behold. I denne skjevhet, skal vi si, at den enorme forargelse over at vi, de overgrep som tyskerne gjorde, som var forferdelig, på den ene siden og på den andre siden, at vi skulle gå av gårde hver morgen med matpakke, akkurat som før. På den andre siden, det måtte føre til spenninger i den norske befolkningen. Spenninger kom til å ga seg utslag i at folk flest syntes den gang, og syns enda i dag, at dette har gått. Profitørene har sluppet lett fra det, og på den andre siden, at historieforskningen gradvis bygger opp et riktigere bilde av hvordan det var å være okkupert, og hvordan norsk næringsliv, norsk kapital, norske penger, norske investasjoner ble investert i noe som til syvende og siste var til det tyske luftvåpens fordel. Nå kan du si at det tyske flyvåpen, det tapte krigen, ja. Heldigvis tapte de krigen, men naturligvis, vi var alle del av en stor maskin som gjorde begge det. Ja, altså jeg tenker på, jeg har da arbeidet med den delen av oppgjøret som er knyttet til avisene, så da ble et mildt oppgjør når vi ser på det, ja, nå. Det var jo ingen som hadde skrevet om dette, for det var et hemmelig oppgjør da jeg publiserte den hovedoppgaven min, eller den boken som kom i 1990 om avisoppgjøret. Og der er det jo helt klart at man kunne jo ikke gjennomføre et hardt oppgjør, for at det ville jo, det var noe politisk, ikke sant? Det var stortingsvalg, det var en sosialdemokratisk regjering, men det var også slik at avisen måtte gå. Altså det var jo, det var et eller annet med å bygge opp etterkrigssamfunnet, det er noen rasjonale der. Og når man tenker på avisen i dag, jeg har jo lest en masteroppgave om bruker med de legitime avisene, ikke sant? Det var ordinære aviser som man hadde innsatt endestrid. Man kunne ikke i et okkupert samfunn ikke ha aviser. Altså det er et eller annet noe med
ja, det er ganske komplisert. Det er lett å sitte etterpå og si at man burde ikke hatt aviser, men det er klart befolkningen I et rasjonert samfunn måtte ha en avis, for en avis har så stort innhold. Dette er ganske kompliserte ting, da. Men, men burde man ikke også for eksempel se litt på altså at Norge med den manglende sabotasjeaksjonene egentlig, og hvor lite som egentlig ble ødelagt, så jeg tror man kanskje ikke oppfatter seg som en del av en internasjonal front. Manglende sabotasjer? Manglende sabotasjer av bedrifter og, og blant annet. Mange som mente det. Ja. Og den type ting, var det det du mente? Ja. Så det, det, det kan man også... Jeg tror også, du mente sabotasjeaksjoner. Ja. Det også for så vidt. Og mens man da ser, mens man da ser, ser de ødeleggelsene som Sovjetunionen ble til, til del, mot hvor trygt og hvor lite som egentlig ble skadet I Norge, så skaper det litt ubalanse. Hvis man følte det som en del av en internasjonal kamp mot nazismen. Dere gir dere ikke med å skrive bøker, Hans Redikdal. Hva din neste bok? Ja, rett opp igjen. Ja, det kommer noe mer. Det kommer noe mer. En ting rett opp igjen. Var det for stengt? Var det for mildt? De forskjellige grupper. Mye å si om det. Vi har ikke berørt her din konstruksjon som var spesiell for Norge, nemlig at hvert eneste medlem av Nasjonalsamling, dette partiet, ble dømt etter krigen. Enten dømt ved domstol eller ved forrett. Så det var straffbart å tilhøre det partiet. Og hvorfor var det det? Det var fordi dette partiet hjalp fienden. Og det var sto I straffenoven fra gamle dager av 1700-tallet, 1600-tallet av, at å være på parti med fienden, det straffbart. Så det kommer en bok om det, og så det neste bok, da, hvis vi vil vite det, så om begrepet om den internasjonale fascismen. Det et begrep som ble myntet I 1930-årene, og under inntrykket av den spanske borgerkrig, at Mussolini og Hitler og kanskje Franco ville danne en front sammen som truet Europas fred. Den internasjonale fascisme, det måtte man være imot, for den var krigsfarlig. Det blir det også. To bøker altså, I rett rundt hjørnet. Mange har du, Ola? Jeg har bare én. Ja, og den skal handle om? Den skal gå litt nærmere inn på en gjengen som var medlemmer av... Skal vi se... Av der, Normannaklubben. Jeg har kom over medlemslistene deres I det arbeidet her. Det var 211 stykker fra topp næringsliv, politikk og, og byråkrati, som fikk I gave Frimurlerlosjen her I Oslo, og lagde sitt eget lille klubblokale der og, og møttes. Og de, det interessante her at den klubben ble stiftet sommeren 1944, hvor vel de fleste skjønte hvor krigen gikk. Men her møttes de og, og hadde samlinger og diskuterte. Og det går da nå igjennom alle de 211 som var medlem der. Takk skal dere ha. Da tror jeg vi åpner for spørsmål og korte kommentarer. Da, da, da har vi en kjøreregel at dere sier hvem dere først. Bare snakk I mikrofonen. Ja, Knut Lande. Jeg lurer på... Var det noen som ikke ville bli krigsprofitører som ble dømt av tyskerne eller mistet livet? Jeg har lest Quislings biskopper, og der var det en som ikke ville arrestere tre jenter, og ble stilt for, hva jeg kaller, vet ikke jeg, standrett, men ble henrettet av den samme dagen, av norske politimenn. Ja, det riktig. Sånn var det, fordi det norske politiet var underlagt det tyske politi, og den Reichskommissar forlangte dødsstraff. Nei, dødsstraff, sa alle norske, det kan vi da ikke gi dem. Jo, det kan dere, og det skal dere, sa han. Og da var det ikke noe annet å gjøre enn å henrette denne.
Mitt navn Thomas Bertholsen. Langs hele kysten I Norge så var det jo firmaer som var med å holde skipstrafikken I gang. Og et av de berømte navnene kanskje Ditlev Lexow. Hvordan ble disse, hvilke skjebne fikk disse lokale agentene? Har du noen oversikt over det? Er det noen entydig bilde? Takk. Ja, kan dere svare, eller så må man gå I arkivene? Ja, det tror jeg. Jeg kan ikke svare på det. Det Lexow jo en av de jeg skriver om. Så hvordan det gikk med han på, og selskapet hans, det har vi en kontroll på, men nedover I systemet har ikke jeg hatt anledning til å se på. Mm. Nei, her har vi, det mye å gjøre I arkivet. Ja. Vær så god. Jeg Knut Sogner. Jeg har jo skrevet litt grann om noen sånne bedriftshistorier og bedriftsperspektiver, og blant annet om aluminiumsinvesteringen som har vært referert til. Og jeg hører jo, det mange som har, eller flere som har skrevet om, og jeg hører jo til dem som mener at de som, selv om de som investerte I nordisk lettmetall, eller altså I Norsk Hydro da, som dermed investerte I nordisk lettmetall, som produserte for krigsmakten, selv om ikke de ble dømt, så ble dette her veldig en vanskelig situasjon for dem, også etter krigen. Og jeg tror at det rimelig sikkert at når staten ble eier I Norsk Hydro, når staten bygget Årdalverk, som altså statlig, at vi fikk staten som eier, og det har blitt en tradisjon, så skyldtes det at de andre aktuelle investorene I det private borgerskapet hadde gjort seg var ikke verdige investorer I oppstarten etter krigen. Thomas Fernley, som jo var den sentrale mannen I dette konsortiet som investerte, han hadde jo vært styremedlem I Norsk Hydro siden 1926 og var en veldig sterk mann. Han kom jo ikke med I styret I Norsk Hydro etter krigen. Så dette var et prestisjenederlag, tap av ære og også tap av posisjoner som jeg tror har konsekvenser helt frem til I dag. En annen av de som investerte I dette, Johan Andresen, altså bestefaren til han I Ferd. Han, hvis man spurte ham etter krigen hvorfor han gjorde dette her, så tror jeg han ville... Og det kommenterte han ikke. Det var jo politiavhør og, av alle de som investerte. Og de sa jo at de gjorde dette her for å støtte Norges sak. Men det var åpenbart at dette ble et vendepunkt. Og Øystein Thommessen snakket jo til Johan Andresen slik at han endret jo helt profil og ble jo en motstandsmann. Og kom jo på Grini. Og Thomas Fernley ble jo selv fengslet og... Johan Andresen finansierte hjemmefronten og så videre, men denne investeringen var bare en av flere saker hvor han jo for så vidt de første tiden støttet okkupasjonsmakten. Og det jo også et sånt aspekt ved vurderingen av hva som foregikk under krigen, som jeg synes sjelden til stede når man diskuterer. Var det lov å feile I en tidlig fase for så på en måte etter hvert å ta alvoret innover seg og situasjonen innover seg? Eller blir det regnet som en annen form for opportunisme? Dette et vanskelig spørsmål, men jeg synes det de bør diskuteres. Hvis jeg får lov å ta et eksempel til på en annen veldig vanskelig sak, siden du nevnte dette med sabotasje. Det jo en sak som har versert I mediene mange ganger, fordi at motstandsmannen Petter Deinvoll I Trøndelag, som var med på mange av sabotasjeaksjonene til. Det var vel 7 sånne sabotasjeaksjoner mot togene på til Orkla, som fraktet kis ut I havnen. Og da hans far kom tilbake etter krigen, så var han ikke velkommen I Orkla. Og Orkla ble jo da det ble jo sagt I blant de, altså at dette var et tegn på at Orkla leverte kis til tyskerne under krigen, og at de var på en måte fortsatt å kjempe for dette her etter krigen. Men det de selv sier, de som da, hva skal vi si, var negative til far og sønn Deinvolls aksjoner, altså det var at
ved at de var I kontroll for produksjonen. På produksjonen så holdt de produksjonen nede. Den var mindre enn den ville vært hvis tyskerne hadde rykket inn og drevet produksjonen, slik at det var viktig at de var der. Og de oppfattet at disse sabotasjeaksjonene, fordi de var drevet med intim kjennskap til produksjonssystemet, så påkalte det oppmerksomheten om at dette måtte selskapets ledelse, noen I selskapets ledelse, må ha visst om og varslet sabotørene om hvor det var lurt å sabotere. Det kan de oppfattet at sabotasjeaksjonen var en trussel mot et på en måte gå relativt sakte situasjon. Og jeg skal ikke gå videre dette her, men jeg bruker det som et eksempel på hvor kompliserte en del av disse situasjonene å vurdere, da, også ikke minst i ettertid. Det ikke noe sånn, men til gjengjeld så synes jeg jo det at kanskje det også en måte å vurdere krigen på, som at riktig eller galt, kanskje ikke så mye riktig eller galt som poenget, men at det skapte jo ekstremt vanskelige situasjoner, og noen personer ja, gikk klart på gal side, andre, men det var mellompunkter her som mellomposisjoner, og det har vi fått eksempler på nå som spennende. Som var viktige. Ja, det ble litt langt. Kort kommentar, Hans Fredrik, da. Nei, jeg bøyer meg I støv for dette, men jeg ville bare utfordre deg da, kanskje. Dette uformelle rettsoppgjøret, kan man kanskje si. Altså, kapitalen som prøvde å gå lukrative veier I begynnelsen av krigen, og som kanskje snudde, som du gir eksempler på, og snudde til det hjemmefrontsfinansiering og sånne ting. Hva dette fikk å si etter krigen, og hva som ble sagt I regjeringen og I styrerommene, og hvilke aktører fra 1940, 1941, 1942, som ble sagt, nei, vedkommende ikke helt sturen, det skulle vi gjerne visst mye mer om. Og en ting den som ble dømt, og rettsoppgjør og domstolen og så videre, men så det altså hvem som fikk dårlig ord på seg, og hvem som ble funnet verdig av uforbindelige grunner til å investere og så videre, det vet vi lite om, og det vil vi veldig gjerne vite mer om. Ja. Aller sist, Ola, hva den mest spennende landsbygdssaken du har åpnet her oppe? Jeg må nok holde en knapp på Alf Larsen Vist. Han er så fascinerende. Hans-Fredrik, svik I alle ender. Hans-Fredrik, hva den mest spennende landsbygdssaken du har gått gjennom? Nei, må du spørre om det da? Jeg synes jo at Quisling-saken er uovertruffen. Den selvfølgelig dokumentert ord for ord I en svær, tjukk bok, men den rommer jo så mange av de spenningene vi har snakket om I dag, og mange andre, så det på øverste nivå tegner denne saken seg veldig illustrerende for alle de sakene som, så å si, med eller uten positivt og riktig utkomme, ble gjennomført etter krig. Bare en liten etter til slutt. Det en sak som jeg ikke fikk innsyn I, vil jeg si, og det vil jeg gjerne få se om 10 år. Jeg ba om innsyn I en dame som fikk inndratt kåpa si som landsviker. Men den saken fikk jeg ikke innsyn I. Av personvernhensyn. Men har ikke dere som her I dag veldig lyst til å gå I arkiven I morgen og grave selv? Da sier vi tusen takk til Ola Karlsson og Hans-Fredrik Dahl. Ja. Da hadde det vært interessant å høre hvilken sak du synes, Guri. Ja, jeg skulle bare lede møte, ja. Jeg har et favoritt, ja. Det et par forskningsprosjekter jeg hører kan materialisere seg etter dagen I dag, så velkommen til oss. Også velkommen til oss igjen onsdag 25. april, hvor vi da skal ha et arrangement om Utenriksdepartementets arkiv, og det kommer til å bli veldig spennende. Takk for I dag.